I dag er vi også så heldige å ha med oss selveste statsminister Jonas Gahr Støre. Vi skal gå litt og banke på fra dør til dør, selvfølgelig til inntekt for TV-aksjonen. Leger uten grenser, folk er jo gavemille, så vi regner med at det blir noe å få i bøttene i dag. Absolutt, så må vi bare satse på å banke på en eller annen dør her. Ingen rører prime minister! Pål, han er med meg. Det er Mikkel, han er helt grei. Mikkel Re? Bare la han gå. Greit. Neste gang så er det fint om du sier fra, prime minister. For jeg har prolaps. Paul Jefferson, 44,5 år. Og i dag så skal jeg passe på en mann som heter Jonas Gahr Støre. Jeg er leid inn som en PST. Så i dag er det bøssebæring for alle fulle mugger. Nei! Let's go, guys! Hei! Jeg er fra TV-aksjonen. Ja. Oh, ja. Ja. Det er for Leger uten grenser i år. Og vil du... Selvfølgelig. Hei! 50 lysende kroner. Du kan mer enn det. Du aner ikke hvor disse pengene har vært. De kan være fulle av eksplosiver, Jonas. Se på meg når jeg snakker til deg. Ja, men altså... Dette er jo et kjempebidrag, da. Det smaker en blanding av Blaze og barne-TV. Hvor har du vært? Det går bra. Tusen takk. Det er vanskelig å vite hvem som er good guys og bad guys. Men jeg er topptrent for å se forskjellen på kliten og veten. Så derfor så må man aldri miste ansikt. Ingen fucker med Paul Jefferson. Jeg er her for å samle penger. Woohoo! Da går vi videre. Hei. Vi er fra TV-aksjonen. Shut the fuck up, cocksucks, motherfuckers! Vi må bare veldig beklage det som skjedde. Altså, vi er på TV-aksjonen, og så skjer dette. Det er bare utrolig lei oss for det, altså. Hva var det VIP-nummeret, sa du? 2133, men altså... 2133. Hvilken skole går du på da, barn? Morellbakken. De rareste ting, de barna. Helt ufiltrert. Det kommer til å gå bra med mammaen din. Dette er bare pepper spray. Hjelp! Kyss meg, Kajole. Du har ikke malaria. Det kan du være glad for. Du må ut. Hei. Oi, yes. Vi kommer fra årets TV-aksjon. Lurte på om du hadde lyst til å gi litt penger til Leger uten grenser? Ja, selvfølgelig. Sandri? Hva gjør du her? Ah! Har du ødelagt livet mitt? Jeg var en gammel kollega fra militæret. Hva har skjedd nå? Er det... Nei, jeg bare klemte fingeren. Jo, men det er ikke... Den... Jonas! Ja? Shut the fuck up, I'm doing the job here. Okay. Bare gå videre. Det... Ikke tenk. Ok. Det er bra. Vi går da. Kjempe med sikkerheter. Vi går, ja. Så! Sandri! Sandri! Vi må prate sammen. Ja, hva skal vi si om denne bøssebæringen her, da? Jeg synes det har vært fint, på mange måter. Også har det vært liksom, litt spesielt. Dette er fra Sondre. Han takket for en fin opplevelse, og var glad han kunne bidra. Han har også en dope-skje som han gjerne ville gi. Yes, det har vært en innholdsrik dag. Det har skjedd mye, men vi har gjort det viktigste, det er å få inn penger, og at Jonas Gahr Støre alltid er i trygge hender når han er med meg. Da blir det 52 plukket. Prime Minister!